Det er utrolig fort gjort å bare la det skure. Det er ekstremt lett å falle inn i komfortsonen. Det er skremmende hvor enkelt det er å komme opp med unnskyldninger. Vi er flinke på å argumentere oss til et sånt helt greit liv. Det er naturlig på mange måter. Det er naturlig å bare la livet fare, la omgivelsene styre, la forventningene styre. Gjøre som folk flest. Det er jo det de fleste gjør. Det er derfor det blir sånn for de fleste, selvfølgelig. Men jeg for å være helt ærlig da, så synes jo jeg det er ufattelig stusselig. Det er defensivt. Vi har fått ett liv, én mulighet. Og jeg tenker at vi burde egentlig ta ansvar. At vi bør tenke at dette var den ene muligheten, og da må jeg faktisk gjøre det beste ut av det. Jeg blir jo lei meg, og jeg blir skremt av at utrolig mange gamle oppsummerer livet med at det var bra, ok, helt greit. Det her engasjerer meg egentlig voldsomt. Men når jeg tenker på det nå, så blir jeg nesten det jeg er mest lei meg. At de fleste bare soser. At man ikke tør å tenke over at man kanskje skal prøve å gjøre denne ene reisen til noe helt fantastisk. De menneskene som virkelig inspirerer meg, det er jo de menneskene som klarer å få til en fantastisk reise til tross for motstand. Til tross for at de opplevde det forferdeligste av det forferdelige. Til tross for urettferdighet. Til tross for at unnskyldningen har ligget på rekke og rad for egentlig å la være. Men allikevel så har de tenkt at, vet du hva, jeg skal ta ansvar for dette unike livet jeg har. Jeg har vært uendelig lenge ikke eksisterende. Og jeg skal være uendelig lenge død. Så disse 10 årene jeg har fått på den planeten her, skal jeg faktisk gjøre det beste ut av. Jeg skal leve til det fulle. Jeg skal være så bra jeg bare kan være. Jeg skal prøve å skape mest mulig følelser, mest mulig opplevelser. Og jeg skal prøve å leve i tråd med verdiene mine. Og jeg skal prøve å få til noe som er spektakulært. Gitt forutsetningene. Gitt hvem jeg er. Og bli kjent med seg selv, og tørre å tenke ambisiøst, tørre å tenke at jeg skal få til noe, ja, til tross for noe, for alle har sitt, alle har sine greier, livet er brutalt i seg selv. Alle kan komme opp med unnskyldninger, men så er det noen som sier at, vet du hva, jeg skal klare det til tross for. Alle kommer til å oppleve tap, alle kommer til å oppleve sorg, alle skal til og med dæve. Men likevel så klarer de å tenke at jeg skal få til noe spektakulært. Jeg skal faktisk få til mye kule, flotte, vidunderlige, herlige, fantastiske følelser. Men for å få til det så må man gi gass. For å få til det så må man ta risiko. For å få til det så må man kjenne på ubehaget og stå i det. Og de som trener på å stå i det opplever at jeg døver ikke det av seg selv. De blir vant til å utfordre seg selv. De blir vant til å kjenne på det som er litt kålete, litt kronglete, litt ubehagelig. Og så oppdager de at de kommer seg alltid ut av det. De kommer seg alltid ut av det og finner noen fantastiske utsiktspunkt og kommer seg videre og klatrer videre og kjenner på at hei, jeg klarer mer enn det jeg faktisk trodde. Veldig mye sitter i knotten, veldig mye sitter i tankegangen, veldig mye sitter i holdningene. Og disse kan trenes. Du kan jo snakke deg selv opp. Du kan jo være offensiv. Du kan jo lage deg noen drømmer og mål som er så kule at du faktisk begynner å jobbe litt mot dem. Og da får du en bekreftelse etter hvert på at hei, jeg får til noe. Og så bygger du denne troen underveis.
Du bygger sterkere og sterkere tro. Selvfølelsen kan økes, selvtilliten kan styrkes. Og dette her får en dominoeffekt av dimensjoner. Og du vil etter hvert oppdage at «Høy, jeg kan faktisk leve i enda større grad, slik jeg faktisk ønsker, drømmer om». Og da blir jo livet vidunderlig. Da blir det herlig. Og så kan man gå på trynet igjen, men da må man reise seg. Man må reise seg om og om og om igjen. Men det er å leve sterkt. Det er å få til noe, er jo å kjenne på følelser, stå i dem, tåle dem, og igjen gå for noe som er fint. Du må tørre å tenke, hvordan ønsker jeg egentlig å leve? Og tørre å gå mot det. Gjerne sakte, men sikkert, sånn at du får noen bekreftelser. Men å tørre å gå for det, det tenker jeg er en plikt vi har. Å være så god du bare kan være, som medmenneske, eller som kjæreste, eller som mor eller far. Eller som venn. Det er en fordømt forpliktelse vi har, for vi har fått denne ene reisen. Ta ansvar for livet. Ikke kom med unnskyldninger. Gjør noe til tross for. Sikt høyt for svarte. Du fortjener det. Halleluja! Du er jo en pep-talk-maskin. Det er jo i fred. Han satt i hele gården.